Och en hemlion stär i sura. Faktiskt har tvörare. Och i packus fyra. Da kjører til Oma i morgenskapet og tøyne. Og så klokka 1.48, der får jeg vidt nye støtter. Og her stender Stefan, som er vanlig kunde inne i støtter. Og her kom jeg inn, og Stefan han hentet meg precis på 30 kroner. Og så får jeg i ut i disken, blir hun 2 fransker og en av kolda. Da jeg har tatt det, da gjør vi til Stefan det. Så ser det fulla fyrir ut. Og her stender Niklas, klar i munnskapet og tyngre. Og så får jeg fulla fyrir om han kajna, for jeg vet at containeren var sånn at dette. Og her er det vidt opp møttan. Klokka 1.28, der får jeg vidt i vår pakkus som er vanlig å komme til. Når spurningar? Vi tar kyrkjene og lov, Fisa. Smaner du? Og betala for alt. Ja. Og betala, altså, først skulle du betala for ølsnare det? Ja, det høyde nok vi gyr om det, om vi ikke betalte det. Vi tar ikke klein i kjøpa. Hvor ikke? Vi har banka som går ned i søster lite. Ja, hva er galt her? Ja, vi er inne i banka og jeg er sånn i hyggve og en stjala og 30 kroner fra sin egna i bassetante. Det er som er galt, vet du. Kan jeg vite at det er lønne å si, ja? Hva er det? Altså, kom ikke bare stjala til franska. Niklas og Viri er oppe i lukken og vi gjør om gråt. Og rundt av fyrrega. Og man lærer hva skal øye en franska hot og gå i popsit av. Kan jeg bare slutte at det skal være så gje? Nei. Kan du bare sparka en kjette? Nei! Boss! Fert! Til jeg har ikke tomt turen din. Riktig? Ja. Når er søgjene? Tvei, hva er 20 minutter søgjene? 20 minutter søgjene? Riktig, 20 minutter søgjene? Boss, det greier! Ok, bra nok en plan. Til, togje, tilfører til vårt, og for at det er falsk øyeskjekk. Stek! Til Stefan, til Flåbjørn, og redde alt høy av der. Du møter meg da han var 1.41. Og til Sprengjus, til jeg som er frontmann og spørte alt hos meg opp av luftmann. Jeg kan ikke Sprengjus, ja. Hørte jeg? Det er rolig. Så er det fjettet. Så, ok, så må jeg bare gjøre det. Hvor er det hos meg?